Velkommen til Plateprat. Ja, vi skal snakke om volum 1. Hvis jeg kan begynne. Vær så god. Så husk at hele trilogien begynte med en sånn håndhilsen. Og det var du som kom og sa, nå har alle planene våre lykkes frem til nå. Så nå ønsker jeg å få ut hele potensialet med Kaisers Orkester de neste 5 årene og lage en trilogi. Og så var det, er du med? Mm. Og så husker vi shake hands, og så vi går for det. Det var jo en ganske big deal. For plutselig så kom det opp et forslag om at vi skulle lage en trilogi. Og for å ha gitt ut ei og ei plate frem til da, og jeg følte jo at vi merket at det var en litt slitage på bandet på det tidspunktet, sånn jeg husker det i hvert fall. Okay. Liksom å repetere det samme løpet som man alltid hadde drevet med, så ble det plutselig spennende med å gi ut en trilogi. Jan Ove hadde skrevet veldig mye musikk, han hadde skrevet mye mer musikk enn det var plass på til ei plate. Plutselig var det mange nye kule ideer. Dette fikk vi jo ikke se på plater før. Da var det jo ikke mange gode ideer. Vi sleit med å komme på bare én god idé. Men det var ikke slitsomt. Men begynnelsen på dette eventyret var jo at det kom drøssevis over 10 gode ideer med en gang, veldig, veldig tidlig. Som hadde, noen var i den retningen, klassisk, typisk Kaiser-rock, som jeg mener kan beskrives med kort og konsist og kontant, og blanding av sjangre, rytmisk, mollstemt, og med sånn barrikade-rock, sånn som er på sånn fanfare-rock, kaller det. Det vil jeg si er typisk Kaiser-låt. Det var noen låter som var den retningen, og så var det noen låter som var litt mer klassisk blues-rock. Og det var litt utypisk også, å være i den klassiske gata. Og så var det en sang eller to som var veldig mer sånn musikalaktig eventyr. Nesten symfonisk type retning. Og derfor så ble jeg meningen ganske tidlig. Skal vi følge de tre retningene og lage 3 plater, rett og slett, så er de ulike på det viset der. Så får vi 3 plater på rad. 1 år om gangen, med 3 ulike turnéer. Det er krevende og utfordrende, så det var det med shake hands og sa at let's do it. Jan Ove hadde en sånn liten korte periode der det kom sånn 10 sanger. Han sto med kjelleren med det der oljefatet, og så bankte med forskjellige sånn klubber og brekkjern og slegger og litt sånn forskjellig, og lagde sånn beats. Og da inviterte han, han inviterte meg der og så skulle spille noen demoer, og så var han litt ulikt han til han å være, så var han litt sånn usikker. For dette, forrige gang jeg hadde gjort det var maskineri. Da var det ikke så stemning for demoene. Så han var litt usikker faktisk på om det skulle være sånn, for nå hadde han liksom tok en sjanse igjen. Og lagt masse sånn, litt sånn improvisert faktisk på sånn beats og bare sunge på en måte det som falt han inn. For eksempel filmen Arthur var litt sånn. Du hadde låt ideene. Og så gikk vi inn i studio hjemme hos deg, en etter en, og spilte inn sammen. Så vi jobbet litt på en ny måte, som jeg synes var utrolig kjekk. Vi forsket litt i beats sammen og formet ut i lag. Vi var jo veldig godt forberedt, så prosessen der synes jeg var ny, og den drog oss litt mer inn i det alle sammen, da. For vi var med mye mer i formingen av låtene enn tidligere. Det var jo i forkant av den trilogi-innspillingen vi også planla slutten for Kaisers Orkestra. Det var et slags sånn... Det var en ting vi ble enige om når vi skulle spille den trilogien. Nå gjør vi all in. Vi går all in på disse 3 platene, og når vi er ferdige med det, så stopper vi uansett. Så det var jo også med på å dra oss igjennom alt det, for vi visste at igjennom alt dette her, så får vi en pause. Så da, ja, hentet frem noen ekstra krefter, for det var jo ganske travle år. Det var kommet den feelingen at det var så like år, og et likt liv. Man liksom levde det der turnélivet, og i studio og ut igjen. Alle de voksne årene, man begynte å få familie, alle mann. Og da begynte man å se at, skal det bare være sånn? Og så går det 2 år, så ny plate, og så om igjen.
Og så blir du 30, 50, 70 år, skal det bare være... Og så du, vet du at du er ganske låst til... Så tror jeg vi alle merkte at vi har lyst til å prøve den der, et andre side av livet, og ikke bare gjøre det. Og da, det var alle enige om. Så da, siden det ikke var i morgen, men det var om 5 år, det er ganske lenge det. Men da var det all in i 5 år å gjennomføre dette, selv om det, det ble tungt til tide. Men som sagt så var det et overskuddsprosjekt, det var så mye musikk som kom. Det var på en måte ikke vanskelig. Det kom lett til oss, men det var høye ambisjoner, og det var hardt arbeid å gjennomføre det. Men vi gjorde det, og volum 1 er starten på det. Og så har han jo hjerteknuset. Lurer på om du finnes der ute nå. Send deg mine tanker, kjenner du de da? Ja. Når hjerteknuset kom på bordet, var det ikke sånn at jeg i hvert fall tenkte at oh my god, dette kommer til å ta oss til et sånn nytt nivå, den sangen. Spesielt den sangen kommer til å løfte oss opp til en annen sfære, som han jo gjorde da, og så har jeg gjort igjen nå, altså i 2022-2023. Jeg tror ingen av oss egentlig visste det, men samtidig så er det sånn, det sier nesten alle artister på en måte, at det, når du får spørsmål om det, du kan liksom ikke vite nødvendigvis hva som gjør at den ble en hit. Det man skal si alltid er sånn, den skulle vi egentlig vil vi ikke ha med på plato en gang. Ja, sant. Det er det man skal si. Ja. Men det skulle han, det visste han. Ja da, den var, jeg synes liksom den demoen alt det der, jeg hørte noe veldig, at det var noe potensial i det, men at det skulle bli så stor som det ble, og at det ble som den største hitten til Kaisers, det var ikke noe jeg skjønte da, egentlig, når man holdt på med den. Jeg tenkte jo faktisk aldri at den var liksom noe sånn voldsom hit, men det var jo for at jeg ikke sikkert hadde... Du har ikke teft? Jeg er ikke teft på sånn hit, men jeg synes det er veldig kjedelig. Så. Men det er jo av og til sånne hitter, ofte band sine hitter liker ikke jeg. Sånn så blir radiolåter, liker bedre de andre. Men det er meg. Ja, ofte så liker ikke band sine hitter deg heller. Nei, de liker ikke meg heller. Så det er jo... Det er jo helt greit. Og så hadde du den der med... Utøya-situasjonen som ga han bare plutselig en sånn der en helt annen dimensjon som der den ble brukt i sånn sammenhenger som var helt sånn som du ikke har kontroll over selv, altså der folk faktisk kan bruke musikk som trøst og samholdsskapende faktor, der musikk faktisk blir viktig. Ja. Det er jo en kjærlighetssang om savn og med noen du... teksten blir plutselig mer viktig å røre, for selv om han er fiktiv, så handler han jo om noe utrolig universelt. Det morsomme twisten på den er at vår originalversjon av Hjerteknuser er ikke en særlig forsiktig liten ballade. Men han er det i sin natur. Hvis du spiller han på piano og synger han fint, så er det en veldig fin liten ballade. Det er sånn mange coverer han som en fin ballade. Men når Kaisers Orkester spiller han sånn han er utgitt og sånn vi gjør han live, så er det ganske drivende signatur, ja. Drivende signatur, rock i valsetakt. Jeg tror vi klarte å gjøre en veldig klassisk fin balladelåt, veldig til vår egen, i allerede vår egen første versjon. Og jeg husker vi snakket om når vi øvde han inn. Og dette er jo, nå kom jeg på det, og det er jo at vi begynte jo forsiktig, husker du det? Sånne akkorder vi øvde hos Hansi på 110, der som vi øvde med i dag, og så begynte vi med låten forsiktig, sånn er han, og alle er litt forsiktige, og så høres det ut som en ballade. Og så sa jeg, opp, høyere, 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 slå hardere, og til slutt bare, vi må dunke dette her, selv om det er ikke en ballade, den er det i bånd, det kan folk gjøre hjemme, men når vi gjør den, for vi har ikke lyst på mange ballader med Kaisers Orkester. Det skulle Romy sa, hvis dette blir en ballade så kommer vi aldri til å spille den. Da ryker han ut av setlister, og det er såpass fin sang, vi må lage den sånn at vi gidder å spille den. Så vi var ganske klare over hva vi satt på, og hvordan vi burde behandle den for vår egen del. En tøff Kaiser power ballad. Så hadde vi også jobbet med Yngve Sæter på vår demonoplate. Sånn at da hadde vi jo jobbet før med Jørgen Træn, og så Yngve Sæter. Og så var det han Ivar fra Sandøy, som også er studiomann på huset der, og trommeslager. Og så hadde vi diverse assistenter også, som var med
Så vi hadde liksom en sinnssyke setup, både med produsentdelen av det, den kreative og den tekniske delen av det. Når vi i studio, så vil vi jobbe egentlig 10 til 10. 12 timer, man har jo litt lunsj og pause, men du jobber 10 til 10. Det er veldig lenge for alle andre. Og derfor så sa de, la oss ha doble og triple skift, sånn at dere kan jobbe sånn som dere vil. Altså omtrent 24/7. Og vi kan bli avlastet, og det kan være bra når det er såpass stort prosjekt som triplate, at det er flere med. Så er det den luksusen vi har denne gangen, det er jo en første gang at vi jobber med både Yngve Sætre og Jørgen Træn. I tillegg så har vi lydmannen, Treimann, han Ivar Thomsen til Emmerhoff. Vi har hatt en tendens til å slite ut Jørgen. For det har vært veldig intenst det når, å få Kaisers Orkester i studio. For da har han fem mann, ikke Helge, som står og har forslag til at deres instrument skal liksom, opp helst. Opp i miksen. På mange måter ganske utfyllende i forhold til hverandre. De var jo ganske forskjellige på en måte, og de tok egentlig sånn jeg så på, de hadde valgt det nesten litt sånn ut. De sine låter, eller de som på en måte de følte at de var best på, da. Ja. Den anslaget må være fantastisk bra. Hvis det er en hit her blant alle sangene vi har for hånd, så bør den komme på volume 1. Sånn at, og det, sånn at det er den første ting som setter alt i gang der oppe. Og ikke spare på det kruttet. Og da hadde vi jo Hjerteknuser, så vi var enige om at dette er en sang som kan treffe flere enn de andre skranglige sangene våre. Og så den ble flaggskipet. Volum 1, for meg så oppleves det som en litt mer sånn studioprodusert plate, studioteknikk. Det utnytter potensialet i lydproduksjon på en annen måte enn man gjorde i hvert fall på nummer 2, som jo var mer sånn, med liksom live-innspilling. Vi skal jo snakke mer om det senere. Så det er jo kanskje det mest tilgjengelige plate av de tre. Som har de mest umiddelbare låtene for mange. Ja, for mange. Ikke for deg. Du liker ikke sånn nødvendigvis. Jeg liker ikke sånn musikk. Men, jeg liker mye av musikken på volume 1, men jeg har ofte likt volume 2 bedre. Ja. Hvilken favorittsang har du på volume 1? Der er Filmonatoren Dang. Ja, og jeg skulle til å si det. Mind you, Diamante Kål. Ja. En for orgelet, en for deg. Du liker Schubert og Kål. Nei, det er ikke min favoritt. Det er bare Svarte katter fortsatt. Psycho-ene mine her. Hjerteknuser er der. Hvilken vil du ha? Min favoritt, det er Filmonato. Godt valg. Og jeg kom på, den ble jo A-lister. Ja, det var jo faktisk snik-single før, ja. Ja, det var. Og når jeg hørte den første gang, da tenkte jeg, hva er dette her? Det hørtes jo crazy ut, men den ble kjempe. Det er en kjempetøff låt. Ja, den er kul. Jeg liker veldig godt Diamante Crawl, En for Orgelet og Hjerteknuser. Jeg sa tre. Og det som var gøy, nå er vi på øvertid, men for de spesielt interesserte, på volume 1, mellom sangene, så er det små hint av tematikk musikalsk på piano, i en sånn fjern klang. Det er helt tydelig, som er tema fra volume 3 som skulle komme. Det visste jo ingen når de hørte på det, men to år etterpå, når den kom, så kan de selvfølgelig med høre det. Ingenting er tilfeldig.